Loppa den ble innkjøpt på grunn av jeg hadde såpass tro på det skulle lette arbeidet ombord i båten. Og det viser seg det fungerte egentlig perfekt fra dag 1. Osberg junior, vi fisket etter torsk, sei, lyr, litt hyse, og så er det masse lange og brosme. Til alle de fiskeslagene så leverer vi det uten innmatte hodet, og da er maskinen veldig god. Og spesielt på lange og brosme, så var egentlig den fiskearten vi var på jakt etter en maskin som skulle fungere, spesielt om vi har sprette. Det viser seg det i ettertid at det er jo veldig store fordeler, og det gjør det mye enklere for mannskapet. Og jeg har spurt dem mange ganger om de vil ha tilbake en kappa knivene, og dere sa konstant nei. Loppa er en veldig grei maskin, enkel å bruke. Vi kan jo bruke den til, egentlig til alt da. En veldig stor fordel da, det er ikke noen store innstillinger eller. Med loppa er det ikke så mye vedlikehold. Vi spiller litt med sjøslangen og sånn for å få vekk all den vanlige dritten, og så tar vi ned dekselet på siden og spyler litt inni da. Og så tar du en litt grundig vask når du er ferdig med turen da, eller sesongen.